Tranås her. Jeg startet denne sendingen med å si at jeg er en smule pumpa, fordi jeg drev og oversatte en artikkel på til sammen 4300 ord. Og det har jeg på en måte brukt halve dagen til. Det å plages med noe som datatrøbbel, diskus. Og dessuten så gikk jeg rundt og snublet utenfor her. Jeg snublet i sånn steintrapp, og så begynte jeg på banen. Så var jeg selvfølgelig nabodama rett rundt hjørnet, da. Så det var jo fløyt. Og så fikk jeg sånn autistisk raserianfall på grunn av de dataproblemene. Så det tar ut energien litt, da. Men mitt mantra er å pace på. Alltid gå videre, alltid fremover. Det er mitt nye mantra. Fordi man har tross alt ting man skal ha gjort, og man vet heller ikke hvor lang tid man har. Det er jo kanskje en litt hard måte å se det på. Så, you read my t-shirt, that's enough social interaction for today. Litt morsomt det da. Jeg er nå på min siste flaske mjød. Som jeg åpner nå. Og denne gangen her da, så er det jo, tematikken den er jo fortsatt hva jeg skulle til for å lykkes som forfatter. Og denne gangen her da, så har jeg tre kategorier jeg skal ta i en sveip. For at de ikke er så veldig store hver av dem. Og så skal jeg også komme inn på en tilleggsbetraktning rundt dette her, da. Så det blir alltid en sånn dråpe når man skjønner. Så jeg drukker uhorvelig mange flasker med sånn mjød som det her, da. Uhorvelig mange, faktisk. Og for å avslutte denne serien, så må jeg vel kjøpe EIT. Egentlig så er det ikke økonomisk for meg å kjøpe AUA-flaske, for at jeg må kjøre til Steinkjær, og det koster 140 kroner i bompenger å gjøre det. Så det er en unnskyldning for å kjøpe mer, da. Og det er jo et poeng, ikke sant, at måten samfunnet har blitt, ikke sant, jeg lever her som en slags sånn livegen romer. Altså, jeg er såpass fattig at jeg kan liksom ikke reise så mange plasser ved å betale bompenger, i hvert fall. Så jeg unngår de store stedene. Og hvis jeg skal kjøre bilen min, så kjører jeg heller inn i Vidda, liksom. Så liksom, byen er fy-fy, og så Vidda er bra-bra, da. På grunn blant annet av dette her med bompenger, da. Så det er en betraktning. Men denne serien her, den skal jeg gjøre så kort som mulig. Det er mange betraktninger jeg kunne gjort om min egen forfatterkarriere, og med mer, da. Men det skal jeg faktisk ikke gå inne på i denne serien, for at det er viktig å holde sitt sikte rent, da. Man skal omtale på en måte én tematikk, og ikke så mye mer. Det er også et mantra etter hvert har utviklet det. Så her, det siste glass mjød, inntil jeg skaffer mer, da. Det må bli til jeg skaffer penger. Så tematikken her, jeg liker ikke å ta opp til det. Jo, men jeg ser jo at videoen går. Nå har jeg tatt opp det skriftdokumentet der jeg har de notatene mine. Og det er ikke helt rene. Det er rene punkter, da. Altså, de er litt sånn flytende eller sammenblandet i hverandre. Fordi disse punktene her har jeg faktisk fra noen jeg ikke liker. Du kan si at det er en kultursjef. Men som romerne sa, en av romerne, han sa det at det er riktig å lære selv fra fienden, og Machiavelli ville vært enig. Da. Det er også Machiavelli med mer, da, med Nietzsche og Robert Greene, som har instruert meg å hate selv mine egne venner. Det klarer jeg. Men jeg klarer ikke å elske mine fiender enda, sånn som Nietzsche har instruert. Så det er et problem, kanskje. Hvis man var nietzscheaner. Det er jeg jo. Uansett. Denne kultursjefen, da, han sa det at for å trekke publikum til et kulturhus, så var det tre ting som på en måte
stod på spill, eller som på en måte kunne trekke folk da. Så dette her går jo i henhold til publikum på en måte. Altså hva skal det for å appellere til publikum? Tidligere en sending så har jeg snakket om viktigheten av arbeid og produksjon, og av status, så det å være på en måte litt sexy da. Og så har jeg snakket om samfunnskonformitet. Og dette her på en måte, hva skal jeg si da? Det jo både samfunnsmessig og festet til forfatteren i seg selv, men her på en måte festet til publikum da, som man ser ikke helt rene kategorier. Men hva det altså som kan appellere til et publikum? Og da et norsk publikum, eller et publikum på bygda, bærer i huet at dette her tilvirket for ei bygd, men hele Norge er jo ei bygd, så what gives man? Og det første han sa da, denne kultursjefen, var det at en ting som kan trekke folk er at hvis det er nært, det omtaler noe som er nært, eller det er en lokal person som har gjort dette, da vil folk komme. Og da, også, når de vurderer om de skal komme, da, så er det også sånn at de vil ofte spørre, men var det morsomt? Var det gøy? Var det morsomt? Ikke sant? Så det er veldig sånn ha-ha-latter da. Og med det så det er en ekseksjon som jeg tenker at det har med kos å gjøre. Så det er første punkt da, sånn, denne nærheten og gøy og kos. Det jeg vil kalle det første punktet. Det andre punktet er hvis publikum skal komme, det er hvis det er snakk om en kjendis da. Og dette overlapper jo med dette der jeg snakker om status da. Da vil folk komme trekkende, eller trekke til. Trekke til. Liten forskjell der. Her vil jeg på en måte faktisk trekke inn en sånn sidefortelling, for at jeg jobbet på et bibliotek en gang, der en annen bibliotekar fortalte meg at folk lånte kun det som var populært, som andre lånte eller snakket om, eller som på en måte var snakkisa i det ytre, da, eller større kultur på en måte. Og alt annet ble ignorert. Så folk har ikke noe sånn utforskende instinkt lenger. Og dette er et tegn på at kulturen er fallende, når man ikke på en måte søker i det ukjente. Det forekommer nesten ikke på norske biblioteker i dag, dessverre. Og jeg har vært bibliotekar på flere steder, tre forskjellige steder, så jeg vet det. Jeg har faktisk hatt en oppgave å stable og stue vekk bøker fra det ble Kulturrådet, som aldri blir utlånt en eneste gang, og jeg har på en måte sett dataene. Blant annet skuespill og dikt og likt, og det er veldig trist. Men det er også tilfellet da. Så kjendis, det handler jo om å attributere status da, og det overlapper selvfølgelig med en kategori jeg har vært inne på før. Og den siste kategorien, det er som han lærte meg, kultursjefen, det er å treffe på en nerve. Da er det, ikke sant, da er det antagelig et spørsmål som er oppe i tiden, og jeg antar også at det er noe som treffer følelsene til folk, eller får dem engasjert, ikke sant. Det er gjerne et stridsspørsmål. Sikkert, du kan se for deg at et stridsspørsmål der alle er enige, da. For eksempel sånn vindmøller i Norge i dag, ikke sant, det er så steile fronter der. Så da vil du på en måte, og nordmenn liker ikke konflikt da, så da vil man kanskje sky det. Men hvis det er på en måte en sak som alle er enige om, hvis det er sånn følelsesmessig enighet med at dette skal man føle sterkt engasjement for, på en måte, da tror jeg at det kan trekke folk. Så som man ser da, så nært å være gøy, kjendis, treffe nerve. Dette er jo egentlig veldig overfladisk. Når det gjelder å treffe en nerve, så er det en forfattervenn av meg som fikk utgitt en svært bra roman også. Men ifølge mine teorier så fikk han utgitt en
roman, fordi han tok for seg et spørsmål som var oppe i tiden, og traff med det. Han var på en måte engasjert selv i det spørsmålet som var oppe i tiden, så det var ikke vanskelig for han å skrive ut ifra det da. Men jeg tror også at det er vanskelig å på en måte bare konstruere det at man skriver ut ifra et samfunnsspørsmål da. Altså, i hvert fall for mange av oss er det nok slik at det er ikke bare da. Og det er en del av oss som står utenfor tiden da. Men det har jeg antagelig vært inne på, og jeg skal ikke snakke så mye om det i relasjon til meg selv. Men ja, alt dette her er jo fryktelig overfladisk, ikke sant? Det er på en måte den norske kosen, eller den norske tyranniet, ikke sant? Alle nordmenn er jo på en måte enkle bønder. Et naturfolk, ikke et kulturfolk. I diskusjonen med en kamerat da, så kom vi frem til dette her, eller jeg kom frem til det at det er middelklassen som fortsatt fungerer som traktør for hva arbeiderklassen skal lese, eller hva arbeiderklassen skal forholde seg til. Så selv om arbeiderklassen har en litt annen smak, så får de diktert smaken sin ovenifra da. Og som man vet så er jo middelklassen, den er moralisert og steril da. Og det er et problem i Norge, for at Norge er et såpass lite land, der alle er på en måte de samme. Det er et naturfolk, det er 4,5 millioner nordmenn, ikke sant? Og det er også svært få eller ingen subkulturer av betydning. Nå er det jo sånn at subkulturer generelt har jo dødd ut. Og dette var noe jeg diskuterte med mine brødre i fylla. Jeg tror det var over Zoom. Faktisk, hvorfor subkulturerne dør. Jeg husker ikke helt hva vi kan komme frem til, men mye av det var jo la skylda på konformitet, og vi la skylda på internett da. For at før så ville det på en måte vært mulig å ha et sånt miljø der man bare skilte seg ut da. Mens av en eller annen grunn så har alle blitt det samme. Men hva kan man gjøre da for å få oppmerksomhet? Ikke sant, for man kan se for seg at man som forfatter eller kunstner gjør ekstreme grep for å få oppmerksomhet. Man kan begå helt ekstreme handlinger, eller man kan på en måte skape et ekstremt image rundt seg. Skulle ikke det kunne trekke publikum? Nå kjenner jeg jo en Tromsø-basert forfatter som hadde nettopp et sånt ekstremt image. Jeg har forsøkt meg på et sånt ekstremt image. Ingen av oss har lyktes. Jeg husker også at jeg leste en sak i avis en gang. Jeg husker ikke navn eller hvilket sted det var. Men det var i hvert fall en type da, som hadde blitt observert trekkende på et svært kors utenfor en kirke. Og så var han antagelig kledd i en sånn black metal kostyme, og så var han kanskje blodig eller noe sånt da. Og politiet ble tilkalt, ikke sant, så de får noe å plukke på han der da, og arrestert den da. Og så visste det seg at dette var en kunstner som forsøkte å promotere en diktsamling. Det kunne ha vært meg da, skal jeg si. Og det er litt trist, ikke sant? Men ingenting av det fungerer i Norge, for som sagt, nordmenn er veldig konform. Så ingenting av det ekstreme vinner gjennom, dessverre. Og der er det annerledes i utlandet, tenker jeg. Altså steder som i statene, for der har du mange subkulturer. Så for eksempel hvis du er en satanist, da, eller noe sprøtt noe, så er det alltid noe som er interessert i tematikken. Så du har et mulig publikum da, så kanskje er det mye konkurranse innad i en sånn subkultur, jeg vet ikke. Men du har i hvert fall en mulighet, men i Norge har du ikke den muligheten. Med det unntaket da, og det er hvis du gjør omveien til utlandet først. Og da har vi selvfølgelig black metal i Norge, og med eksempel i Varg Vikernes da.
Som hadde et ekstremt image, og Vargas gjorde det ekstreme ting. Det var jo snakk om drap og kirkebrann og det hele. Ja vel. Men hadde det vært opp til nordmenn, så hadde disse black metal-folkene, de hadde bare blitt bura inn og aldri blitt snakket om, ikke sant? Blitt satt på galehus og ferdig med dem, ikke sant? Men det de gjorde da, det var jo for eksempel det at Vargvikernes han ble dømt i retten, og det var masse TV-opptak og slikt og slikt og slikt. Og disse norske black metal-folkene, de var jo også innom utlandet først, ikke sant? Og der de var eksotiske, og der de eksploderte i popularitet da. Og da selvfølgelig for at de hadde noe av substans bak seg også, for det må du alltid ha, ikke sant? Og da kunne de, ikke sant, både Vargvikerne så black metal som helhet da, kunne komme tilbake til Norge og være populært, for at da hadde det blitt akseptert. Da hadde de nådd denne kjendisstatusen, ikke sant? Men så er det bare det at dette her er snakk om musikk da. Musikk er det universelle språk, og det er ikke et språk, skal jeg si. Så hva gjør du hvis du skriver på norsk? Skal du skifte til å skrive, altså hvis du skal på en måte bli stor i utlandet for å komme tilbake til Norge, da tenker jeg at det er veldig vanskelig, og det er noe jeg ikke har en løsning på da, dessverre. Så det er egentlig tematikken for i dag. Jeg må tenke litt da. Jeg kan også gjøre dette til en temmelig kort sending, for at man trenger ikke å trekke det ut i langdrag for alle. Lurer på, altså, jeg har jo snakket om litteraturens fallende rolle, men ikke sant, det er slik jeg ser det. Og det er at mennesker er, som Nietzsche sier, de er hunder. De føler status, de føler det som er populært, de føler det de klarer å oppfatte. Norge er et veldig homogent land, der du har ikke noe stor variasjon. Og enten er du innenfor, eller så er du utenfor. Og innenfor og utenfor, det blir avgjort av middelklassen og deres moral, for at det er dem som sitter med ressursene, det er dem som er traktørene av kultur. Så hva gjør du for å unngå dette her, hvis du er veldig rar, hvis du er veldig spesiell, sånn som jeg er da? Da er turen kanskje... Du vinner ikke frem bare ved å være ekstrem, hvis du ikke har noen substans. Og du må også... Altså for å vinne i det store utlandet, så må du ha den substansen. Og da kan du kanskje komme tilbake til Norge. Men det, ikke sant, det krever sitt da. Og alt dette her da, det betyr jo at bare ha lysguden oppe. Det betyr jo at kunsten og kulturen har svært dårlige vekstvilkår. Dessverre. Så dette her er noe jeg ikke har en god løsning på. Ikke for andre, ikke for meg selv, dessverre. For dette henvender meg til de særpregede, da, de som ikke står innenfor det som er populært, eller det som er konsensus. For da kan du bare forsterke din innsats der med å være korrekt nok, ikke sant? Da kan du skrive om homofilt samliv, eller hva har du? Og så vil du bli omfavnet hvis du jobber hardt nok. Det er lett for de konforme, men for eksempel jeg er født med arkaiske gener. Jeg kan ikke være annet enn ukorrekt, og dette har jeg skjønt om meg selv. Men det er en tematikk for en annen gang. Saken at da må du ta grep. Du må ta grep, og ingenting er sikkert. Det er det som er poenget, ingenting er sikkert. Du må søke å fremdyrke kvalitet, men du må også satse på fortuna, satse på helle. Og som de gamle romerne sa da, for en god general så er hell viktig.
Det var noe jeg vil si litt mye da, altså det var noe de norrøne også trodde på, at det er en manns hell. Det er på en måte noe som følger han gjennom livet. Ja. Og det får meg til å tenke på en film som heter Butterfly Effect da, altså jeg skal ikke gå gjennom hele filmen, men det er en som er veldig uheldig, og det er fordi at det er meningen at han skal dø da, det er ikke meningen at han skal eksistere i verden. Og så drev jeg så noen sånn Warhammer 40k-opplegg, der de kloner masse tropper, som er sånn superflinkt å slåss da. Men alle går en grusom død i møte, for at sjela de har blitt delt da, på et vis, så det er ikke meningen at de skal eksistere i verden. Så derfor blir de nesharva med masse uflaks. Ja. Det er en digresjon, ikke sant? Men det er en måte å se det på. Men enhver av oss da, som storkran ville ha skrevet under på, det at enhver av oss kan knuses av uflaks, hvis man er dødelig, ikke sant? Selv den sterkeste. Og enhver kan trenge sitt hell, altså. Så hvis jeg skal si noe personlig, da skal jeg unngå å snakke for personlig meg selv i denne sendingen her, for at det er mer sånn et råd til lyttere. Men jeg er oppsatt på å jobbe hardt, da. For å sitere min søster, som er også kunstner, da. Hun er oppsatt på å jobbe hardt. Men jeg vet da at jeg trenger favør fra høyere makter i tillegg. Så det er ikke bare mine hender, men jeg må gjøre mitt da. Jeg må gjøre mitt. Så med det så skal ikke jeg trekke det ut i langdrag. Jeg håper at det ble koherent på et vis da. Selv om jeg på en måte ikke var på mitt høyeste energinivå. Så nå skal jeg sette meg ned og fortsette å drikke mjød. Og sette sammen denne videoen her, og så skal jeg si meg fornøyd med den dagen her. Den har vært relativt produktiv. Jeg har som sagt publisert den oversatte artikkelen og laget denne videoen her da. Så da, det er en fremgang. Så, tran oss ut med mjøden i glasset.